Takk for invitasjon. Og så skulle jo egentlig Lars Petter vært her. Han måtte på noe annet, så da det sånn å være nestleder. Da blir du palmet inn på litt vimse ting. Takk for introduksjonen. Og så må jeg jo si det at vi har 515 lokallag, og det tyder jo på at Norges Bondelag ikke akkurat tar innover seg regionaliseringsprosesser sånn veldig kjapt, da. Vi vel egentlig mer preget av sånn situasjonen var på 60-tallet, tror jeg. Jeg skal si litt om klimaarbeidet i næringen. Og så må jeg jo si at jeg ble litt trigget av det Anders sa om Schweiz. Jeg må bare si to ord om det først, for at det trigget noe inni meg. Schweiz er på størrelse med Trøndelag av 8 millioner innbyggere. Så jeg ganske uenig med dem. De har lykkes så veldig mye bedre med å bosette folk rundt omkring i landet enn det vi gjør. Vi har en mye større oppgave der. Og jeg synes vi lykkes ganske godt med det. Hvis dere ser her på skjermen, så det et bilde fra gården min nå i sommer. Det tatt i juli måned. Og hvis dere ser litt inn på bakken her, så det relativt tørt. Og det altså en enorm utfordring som jeg tror vi står overfor fremover med klimaendringene. Og den effekten det kommer til å ha på matproduksjon. Dette her, allerede i juni måned på årsmøtet i Norges Bondelag, så var vi jo litt bekymret. Men hvis vi hadde visst hva vi kom til å stå overfor, at det ikke kom til å begynne å regne før i august, så tror jeg rullegardinen hadde gått ganske dramatisk ned i huet på veldig mange av de bønder som var på det årsmøtet. Tørken kom snikende. Han utviklet seg sånn langsomt gjennom sommeren. Og plutselig så sto vi opp igjen egentlig i en veldig dramatisk situasjon med hvor mange har store utfordringer knyttet både til økonomien i drifta, men også bare det å skaffe fôr til dyra. For på det tidspunktet her, så var jeg nødt til å begynne å bruke av den der lille avlinga jeg har fått, som egentlig skulle vært vinterfôret mitt, måtte jeg begynne å bruke for å sørge for at de dyra faktisk hadde mat. Og det blir krisefôring for min del gjennom denne vinteren her også. Og dette her er jo litt bakteppet for den store utfordringen vi er med å lykkes i matproduksjonen fremover. Frem til 2050 så skal vi øke matproduksjonen med 60% uten å øke jordbruksarealet. Det en produktivitetsvekst som verden aldri har sett maken til. Veldig mye av den produktivitetsveksten vi har hatt i jordbruket har kommet som følge av at vi har tatt i bruk nytt areal, kombinert med økt produktivitet. Men nå skal vi klare en mye større oppgave uten å ta i bruk nytt areal. Det en dramatisk utfordring. Men, som jeg ofte sier, en god forutsetning for å være bonde, det at du ukuelig optimist og dårlig hukommelse. Så dette skal gå bra. Anders snakket en del om det med kjøttforbruk, og at vi må tilbake til et forbruk som var mer sånn type for en del år tilbake, og det jo et stort engasjement til det. Men jeg tror mer at jeg har mye større tro på at det tiltaket vi gjør i matproduksjon har større betydning for utslippet fra matproduksjon enn akkurat det som skjer hjemme på tallerken. Og så var du innom det, og så slår jeg halvparten av dyra, eller redusere antall storfe. Vi har allerede halvert storfebesettene, eller populasjonen i Norge. Stolpediagrammet her viser situasjonen i 1939 til venstre, og dagens situasjon til høyre. Vi har kuttet storfebestand i Norge med 50%. Så mitt påstand jo det at det største klimagassutslippet norsk jordbruk hadde, det var på den tiden der. Det var en ekstremt ineffektiv produksjon på veldig mange storfe. Samtidig så var vi 3 millioner innbyggere, så totalutslippet fra det maten som kom fra drøvtyggeren på den tiden der, var jo mye større enn det vi har i dag. De dyra vi har igjen, de produserer 5 ganger så mye kjøtt per ku. Og den utviklingen har gitt oss en enorm forbedring i utslippet fra norsk matproduksjon. Og så tenker noen kanskje at ja, det sojaen sin feil, eller årsak til at vi har klart den produktivitetsveksten, og det er ikke riktig. Sojaen står for en veldig marginal del av det. Det som faktisk har betydd noe, det jo at vi har gjennom målrettet avl, bedre fôring og ny kunnskap, klart å produsere veldig mye mer. Vi har redusert tapet fantastisk mye i matproduksjon gjennom denne perioden, og den største endringen skjedde kanskje på 60- og 70-tallet. Så veldig mye av den positive jobbingen som har skjedd i jordbruket blir jo egentlig kamuflert av at vi nå fokuserer på en veldig liten tidsperiode i historien.
Så spørsmålet hva gjør vi fremover da? Og jeg tror vi skal klare å redusere utslipp fra maten enda mer, men jeg tror ikke vi kommer til å gjøre dette kunststykket her en gang til, og redusere enda en gang med halvparten. En veldig omdreining videre på effektivisering og økt produktivitet på de allerede produktive dyra vi har, tror jeg ikke helt løsningen. Men vi har mulighet til å optimalisere produksjonen veldig mye mer, og det skal jeg bruke litt mer tid på nå videre. Og det handler om klimaoptimalisering av gårdsdrifta. Vi har jo gjort veldig mange av de tiltakene som har redusert utslippet uten å tenke på at det var bra for klima. Det hadde den effekten, men vi har ikke tenkt på det. Nå må vi snu hodet litt om, og så må vi tenke at den forbedringen som vi skal gjøre fremover og optimalisering av produksjonen handler mer om klima. Og det et stort skift inni hodet her til meg og mine kollegaer rundt der ute. Og det jo ikke sånn at det sånn one size fits all løsninger. Vi 40 000 beslutningstagere som skal gjøre klimasmarte valg på gården vår hver eneste dag. Og da trenger vi kunnskap om hvordan vi skal gjøre det. Og derfor så har vi lansert prosjektet Klimasmart Landbruk, som tar utgangspunkt i å måle og gi bonden kunnskap om utslipp på sin gård, og finne ut hva det jeg kan gjøre på min gård som har betydning for å redusere utslippet og produsere bedre med mindre ressurser. Fossilfri 2030 et stikkord her. Altså, vi også må redusere bruken av fossil energi. Det på et vis, som Anders var innom, egentlig en sånn enkel sak. Vanskelig, men enkel. Og når du har gjort det, så du ferdig. Matproduksjon en helt annen sak. Der må vi hele tiden gjøre de gode tingene. Og det en sånn en prosess som aldri slutter. Og så trenger vi selvfølgelig stimulans til å få dette her til. Og da trenger vi stimulans som gjør at vi bringer oss fremover, at vi klarer å kutte ut fossil energi. Traktoren trenger på et vis de samme virkemidlene som elbilen har trengt hvis vi skal få dette til på veldig kort tid. Og så det sånn at det andre punktet jeg skal trekke fram, det husdyrgjødsel, som mange kan se på som et avfallsprodukt, men det i og for seg en stor ressurs også. Vi må bli mye flinkere til å bruke husdyrgjødsel til biogass. I dag går ca. 1% av husdyrgjødsel til biogass. Der kan vi bli mye bedre, men det fordrer at det settes inn tiltak både på produksjonssiden på biogass, men også på etterspørselssiden. Og der tenker jeg på nytt at vi et tema som veldig viktig at på å si, politikere og de som bestemmer her i landet deltar veldig aktivt i. Jeg tror primært så dette her et veldig godt tiltak der vi har veldig mye husdyrgjødsel, altså hvor det konsentrert mye husdyrproduksjon. Da det lett å få til biogass. Kontra rundt omkring, hvor det langt, små mengder, og hvor det langt til forbrukeren. Målet at vi skal klare å få til 20% av husdyrgjødsel i 2030. Det en stor oppgave når vi bruker 1% i dag. Og jeg blir litt skuffet når jeg hører at sånn som det startes et biogassanlegg i Rogaland nå, som ikke skal ta inn husdyrgjødsel. Altså, det holder ikke. Og så har vi gjort mye på innovasjon-biten, og heldigvis så fortsetter jo det sporet, og vi gjør mye på det punktet fortsatt. Og da skal jeg spille en liten utfordring over til Klimastiftelsen. Og det hvorfor skal vi redusere klimaambisjonen til å handle om bare den tallerken som hver enkelt av oss spiser? Jeg tror det at vi kommer til å oppnå veldig mye mer klimagassreduksjoner ved å sette inn tiltaket i å forbedre produksjonen, ikke bare se på forbruket. Hvis jeg kutter ut kjøtt en gang i uka, et helt år, så tilsvarer det en biltur hjemme fra meg i Halden til Hamar. Altså, du skal ha en enorm endring hvis du skal få til et vesentlig skift og en reduksjon i klimagassutslippet. Mens når vi ser på det vi kan få til gjennom fortsatt innovasjon og forskning og utvikling i næringen, så vet vi at det tallet mye større. Geno, som står bak NRF, sier jo det at det potensialet for å redusere metanproduksjonen fra dyra våre gjennom avl med 20%. Et potensial, det skjer ikke i Mara, men det skjer på sikt. Og det antagelig mye, mye mer enn det jeg klarer å oppnå gjennom å redusere kjøttforbruket mitt litt grann. Så kan det godt hende jeg skal gjøre det, som veldig mange andre i landet. Men jeg tror ikke det det som kommer til å skifte dette her. Så det soja-biten, og det jo, vi bruker noe soja i landbruket, og det jeg enig i at det ikke ønskelig på sikt. Og soja kan også, altså en vare vi kjøper fra andre siden av jorda, det klart det en sårbar råvare som kan bli verre å få tak i også.
Og så det ikke gitt, så det ikke gitt at vi får tak i det. Og så jeg jo glad for at Denofa I Fredrikstad har bidratt til å skape et marked for bærekraftig soja, både som ikke truer regnskog I så stor grad, og som også GMO-fri. Så det positivt, men vi skal prøve å se på andre proteinkilder, og det skal vi vel også få høre mer om I dag. Jeg har jo mer tro på at vi skal faktisk da kunne bruke på sikt andre ressurser I Norge. Treverk en mulighet, alger, men også det at vi forbedrer grasproduksjonen vår, som hovedressursen inn I til drøvtyggerne, at vi produserer graset bedre, bedre kvalitet, mer protein I graset, vil være veldig mye mer positivt. Og så skjer det jo mye spennende på det temaet som jeg var litt sånn, ja, kommer vi til å lykkes med det? Det handler om tilsetningsstoffer I fôret. Og vi har prøvd masse forskjellige ting, og mange av de tilsetningsstoffene vi har prøvd for å redusere metanproduksjon, de har kortvarig effekt, men nå ser vi også noen lovende forsøk med nye stoffer som har mer langvarig effekt. Og da jo spørsmålet, hva gjør vi med klima og jordbruk I Norge? Og da tenker jeg at det blir litt for snevert å bare tenke min tallerken hjemme I Halden, når vi har mulighet gjennom de kompetansemiljøene vi har I Norge, og den utrolig godt organiserte jordbruket vi har, blant annet gjennom samvirkebasert avl, så har vi mulighet til å være en game changer egentlig på den globale fronten her, ved at vi faktisk bringer vår kunnskap, vår tenkning rundt hvordan vi skal redusere utslippet fra matproduksjon ut til ut egentlig globalt. Så mitt fokus jo rett og slett det. Jordbruket har gjort voldsomt mye. Vi kan gjøre mer. Det handler om å optimalisere produksjonen, ikke redusere produksjonen. Takk for meg.